Hallo, hallo, YouTube, og velkommen tilbake til Vi blir Murray. Han har oppdraget sitt der, ja. Bam! Du tar meg aldri, dumme tanks! Han er ikke så sterk at han kan slå stykke tanks, altså. Det er han ikke. Men Murray er sterk, altså. Det lover jeg. Dere har vel kanskje sett det selv også, at han er OP. Så jeg trenger ikke være redd for noe her engang. Bare slår han alt. Og alle. Skal vi se. Klarer vi å komme oss her? Ja da. Vi skal... ikke her. Hvor skal vi da? Ikke her. Da går vi bort på her. Oi. Jeg er ikke redd for det heller. Can't wait to chop him to the death. Where are we going, liksom? Hvis jeg bare fant ut hvor jeg skulle gå, så hadde ikke dette vært noe problem, kanskje? Der står det kidnapp han og duden. Oh shit, dæva han bare av det. Ok, så den er så opp, ja. Hvor står det kidnapp han og duden nå? Her var jeg. Jeg ser ikke heller, vet du. Jeg er så blind, eller så er det... teit. Oppå der, ja. Og så skal Murray klare å komme seg opp der. Godt spørsmål, Ludvig. Et veldig godt spørsmål. Der er i hvert fall oppdraget til Bentley. Jeg tror vi skal gå opp her, ja. Der tror jeg vi fant løsningen, ja. Her er det selvfølgelig svært oppdraget. Sånn. Nope. Just an old man coming up the ramp. Don't let his appearance fool you. That's General Clawfoot. And he's one of the toughest old soldiers you'll ever see. Not to mention head of castle security. What if he doesn't want to come? I don't want to hurt him. Oh, don't worry about that. He's only afraid of two things. Fire and water. Other than that, you couldn't hurt him if you wanted to. He might even come in handy along the way. As a projectile. Wow, that is handy. Yep. Det vi skal gjøre med han er bare... oi. Kidnappen. Ta han ned tilbake til hovedkvarteret. Basically, altså. Så her, nå har vi en. Back to the safe house. Du tar den veien her, jeg. Alle sammen er ute etter meg nå, da. Jeg tror han prøvde å snakke. Sånn gjør man det. Så plukker jeg opp han igjen, selvfølgelig. Ok, hvem er yppere, da? Ok, den gamle mannen kommer der. Prøver han å stikke av? Nei, gjør han ikke. Neis, da har vi han igjen. Hold kjeft, du skal være med tilbake. Det er ganske nice, ikke sant? Bare ta meg tilbake til safehuset for å... oi. Jeg skjønner ikke hva han sier, men han prøver å snakke til meg. Shit, Nila har så syndsykt mange tankser. Og de kjører helt oppi hverandre hele tiden. Det er for sikkert. Det er sånn... too secure. Ok, du skal være med opp her, så skal du være med inn her. Sånn. Well, well, General Clawfoot. We've got a lot to talk about. You wouldn't by chance know the security code to the castle gates, hmm? Don't feel like talking, huh? How about a little of this? Så bra. Talk, you scoundrel! Det er så bra. Jeg elsker det der. Yes, det har vel ikke noe Murray noe mer å gjøre. Bentleys oppdrag, det er veldig morsomt, synes jeg da. Eller, veldig morsomt. Det var veldig overdrevent.
Sånn som jeg pleier å gjøre. Oi. Slay sitt oppdrag er ikke noe fan av. Det er bare å hente masse spøkelser. Det er veldig kjedelig. Plumbing. Denne episoden her sånn er ikke noe morsom. Men jeg kan ikke tenke meg at det er en person i verden som synes at denne episoden her er noe morsom. Det er veldig rart. Den som, ja, den er sikkert sånn her... Den er litt sånn for trist, rett og slett. Det er så mørkt og det regner og så trist musikk og skal liksom være skummelt. Jeg synes ikke det er noe særlig skummelt da, men... Oi, shit, der er Murray. Han var veldig stor. It's a semi-magical device that sucks up bad mojo. I'll need it to gather the runoff from these spouts. Wow, sounds easy. Sounds Not easy. Really. Bad mojo is a powerfully dark force. Take any damage while carrying that collector and you're done for. Wow, sounds hard. It sounds hard. It presents an interesting tactical challenge. Perhaps I could use the death traps native to these crypts against any foe that might attempt to thwart my collection of the ectoplasm. Huh? No way that'll work. I'd use that switch to smash up the guards before they ever got near me. Precisely. Once all four cylinders of the collection device are full, that should be enough black magic to destroy the mind shuffler. Yes, da prøver vi det. Den gjør sånn, den gjør sånn. Og den gjør sånn. Ok. Alle gjorde det samme. Tydeligvis. Kom her. Tighting. La la la. La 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 la. Gå og dø, din lille varulv. Den busser deg opp i taket som en varulv. Dere er most som lungemos. Fordi lungemos er most. Hvorfor løper ikke varulvene bare rundt når de ser alle sammen bli most her? Ingen som tenker på, åh, jeg kan bare gå rundt. Så slipper jeg å bli most oppi den der. Den første her er ganske lett. Det er jo bare... Alle som aktiverer samme felle. Men de andre kammerne som vi kommer til, er synssykt mye vanskeligere altså, enn den der. Det blir veldig vanskelig da. Hvor mange kammerer er det vi skal innom her? Fire, er det ikke det? Tror du det er fire? Jeg kan ikke sjekke i farta. Yes, det er fire, vet du. Det er dritvanskelig noen av de kammerne der. Jeg husker ikke jeg spesifikt hvilket kammer som var vanskeligst. Men mest sannsynlig er det vel den siste som er vanskeligst. For det blir vel... Det skal i hvert fall bli vanskeligere og vanskeligere med... Eller etter hvor langt du kommer da. Her er neste kammer. Vi får gå inn der og ta den. Den er litt mer utfordrende. Det tror jeg er flere feller, kind of. Som gjør forskjellige ting. Den gjør sånn. Den gjør etter han sånn, ja. Jeg tror den der aktiverer piggene. Nei. Den aktiverer seg. Åh, nice. Ok, da ser jeg den, ja. Ok. Det er sånn litt forvirrende. Hva gjør alle fellene, ikke sant? Nice. Du venter på den der. Ok. Du er teit. Åh, ok. Den her er veldig mye vanskeligere enn den andre. Det ser jeg nå. Åh, nei. Du skal i hvert fall dø. Slutt å prøve deg. Ok. Nesten nå. Dø. Vær så god. Smak på den. Yes, jeg treffet han akkurat. Nice. Nei, det hjelper ikke. Hva skjedde nå? To sekunder. Der. Det var et eller annet som skjedde med TV-en min, tydeligvis.
Den skrudde seg av i to sekunder, men det gikk bra. Jeg bare pauset av gamen sånn at jeg ikke døde. Okay. Dø. Dø. Så mange som skulle komme her da. Jeg vet at dere ikke har en sjanse mot Bentley-gutten. Bentley-gutten var faktisk ganske søtt navn på Bentley. Jeg tror kjæresten til Bentley kaller han for Bentley-gutten også. Det må hun gjøre. Ah. Okay. Dø, din skittende dritt. Vi tar dem på gamle måten med. Yay! Sanja, mann det. Får de til å sove, og så sprenger man de i filerbiter rett på. That's how I roll. Yes! Boom, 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 boom. Yes, du får sove litt. God natt. Strøm søtt. Skal du løse bort hva her? Yes, det var målet mitt. Ingen sier at jeg går inn her. Nei da, vi bare går inn, vi. Det er så teit. Alle vakta bak meg, og jeg bare, jo, ta koden fort. Ingen ser det. Den der, husker jeg, den er litt verre. Den i midten, husker jeg, var skikkelig oppe. Yes, det er sånn sovegass. Det der er flammegreia. Den moser de opp. Nei, går ned. Så er det en her. Morsom den nå. Ok, da kan jeg alle fellene. Vet jeg hva alt som en gjør, med andre ord. Dere ser at den her er litt verre. Det er litt sånn mindre å skjule seg bak, ikke sant? Her så må man faktisk dodge litt og slåss og dyrer. Så det gjør den litt verre, selvfølgelig. Nå får vi drept alle de, det var nice. Ligg unna! Dumme vakter. Ok, jeg tror bare moser de begge to blikt. Jeg vil ikke slåss på dere, jeg. Nice. Shit. Så vi må lure dem bort her ennå. Dø. Dumme varver, altså. De er så dumme. Dø! Skal vi få dem til å sove? Natt i natt. Det er rart at ikke Bentley sånn. Dø. Sånn, det var den siste. Siden de blir litt vanskeligere, så er de kortere. Det er ikke så mange fiender som kommer. Det føles i hvert fall ut som at det er mindre fiender, fordi det kommer så mange på én gang, kanskje. Men du dreper nok like mange for det. Men, ja, den siste husker jeg var veldig vanskelig. Ok, jeg skal bortover der nå. Jeg skal ned her, stemmer. Jeg er inn her. Han vakten som var bak meg sier ikke at jeg går inn her, altså. Jeg er så teit, det. Han bare, oi, shit, han gikk inn der. Jeg kan ikke følge etter der. Skal vi se. Det er den, og det er den. Her sånn er man mer å aldri la de få komme noe lenger enn. Aldri la de få komme noe lenger enn å eller hoppe over hit, da. Fordi da er jeg ganske ille ute. Men fella bak husker jeg ikke hva jeg gjorde. Selvfølgelig, for jeg er litt teit. Ja, der er speedrunning. Og jeg dreper bare alle den. Stemmer. Jeg skal ope manuer. Der er det stresset. Ok. Nå er du død. Død. Her så må du jobbe på, ass. Her kan du ikke ta pauser. Shit. Her er du avhengig av å være rask og tenke klart hele tiden.
Ja, det var alt. Den var egentlig ikke så vanskelig som det jeg trodde at den skulle være. Det som jeg husket den da. Det blir vel verre i etter. Bam, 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 bam. Not bad, liksom. Yes, men dette er jo et perfekt sted å avslutte episoden på. Husk å trykke like, folkens. Husk å abonner, så snakkes vi i neste episode. Ha det bra!